Hei så folkens, mitt navn det Pex igjen, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny episode av The Sims 4 her på min kanal. Det torsdag i dag, og som jeg lovte i gårsdagens episode av The Sims 4, så skal vi altså ta en tur til Ella og Jack i dag. Så det lenge siden vi har vært hos de nå, så det var kanskje på tide at vi sjekker hvordan det står til med de også. Planen er egentlig bare at kanskje muligens de skal ut og spise, siden de har litt penger til overs. Og jeg har lyst til å teste ut den nye pakka som jeg har lastet ned. Den er jo ikke ny, men det er ut og spise pakka, der man kan gå ut på restaurant og spise. Så det har jeg lyst til å sjekke ut. Det er en ting jeg tror jeg må fikse før jeg gjør det. La meg bare gå ut i verdensadministrasjonen her. Fordi jeg tror man må plassere en restaurant. Og jeg tror ikke jeg gjorde det. Jeg må bare dobbeltsjekke det. Skal vi se her. Hvis det går til... la oss si... hva skjer med stemma mi? Hvis vi går til Newcrest, for der er det masse tomme sånne lots. Eller masse, det var noen i hvert fall. Så trykker jeg på galleriet og mitt bibliotek, så tror jeg at den restauranten skal ligge der, forhåpentligvis. Skal vi se her, det den? Nei. Der er den, vet du. Ikke det? Type restaurant, ja. La oss plassere den. Vi kan plassere den der, vi kan plassere den her. Jeg tenker at vi kan ta den der. Vi gjør det. Så da bygger vi altså denne restauranten sånn. Det blir spennende, for jeg har aldri gjort det her før. Jeg har aldri vært på restaurant og spist i The Sims 4. Det har jo vært tidligere tilleggspakka der man kunne gå ut. Jeg husker ikke om det var i The Sims 3, men det var i hvert fall i Sims 2 og i Sims 1 til og med. Hot date. The Sims 1 hot date. Jeg vet ikke om det er noen av dere som husker det. Så ja, jeg er i hvert fall veldig spent. Jeg tror det blir gøy, og ja, vi får se. Men da er det i orden, så da kan vi gå tilbake hit og til våre kjære Jack og Ella, som da bor her. Sånn. Alright. Hvordan er det svarte med dere da, folkens? Du trenger å være litt sosial, ok? Klokka er altså 5 på natta, så jeg tror vi bare skal... Jeg tror vi skal la dem legge seg, men siden hun trenger litt sosial, så la oss bare gjøre sånn. For da vet jeg at man får opp sosialen ganske kjapt. Så fiks det, og så får dere sove etterpå. Sånn. Tra-la-la-la-la-la-la-la-la. Yes, da søver de litt, vet du. Nei, du vil sove opp igjen, du. Ja, men du trenger å sove litt, Ella. Herregud, du kan få sove litt stå opp, da. Du kan gjøre et eller annet, skal vi se. Det første vi kan gjøre er i hvert fall å gå på do, og så... Hva var egentlig karrieren hans? Han er... mediepraktikant, ja. Riktig. Så han må oppdatere statusen på sosiale medier. Ok, han skal på jobb om 3 timer. Ja. Ja, her står det noe mat også. Det kan vi jo putte i kjøleskapet, kanskje. Den der er heller ikke... Vi putter den også inn i kjøleskapet, ved. Så slipper vi å kaste så mye mat. Skal vi se. Du har lyst til å surfe på nettet, men du kan ta... Skal vi se her. Sosial nettverksbygging. Oppdater status på sosiale medier. Fiks det. Kom igjen, Jack. Synes det er så koselig det kontoret her. Jeg sa det vel siste gang vi var også, men jeg liker det veldig godt. Jeg har lyst til å pusse opp litt... Jeg har lyst til å pusse opp litt resten av leilighet også. Kanskje vi skal gjøre det nå, eller skal vi ta det en annen gang? Jeg vet ikke om det er så mye jeg får gjort, liksom. Nei, vi er utsatt til det litt. Vi gjør det. Ok, så han har da oppdatert statusen sin, ja. Flott. Han er litt sulten. Så jeg tror egentlig han kan ta... Det var den som bare var... Ja, han kan spise den eggerøra med bacon der. Lekse, det trenger du jo ikke. Du er ung voksen nå. Hvordan går det med Ella da? Hun er fortsatt litt trøtt faktisk, ass. Men jeg tenker i hvert fall at de skal få lov til å gå ut på en middagsdate etter jobb og sånt. Når er det du skal på jobb egentlig? De begynner vel samtidig, ja, faktisk. Nei, nesten samtidig. Han begynner 9, og hun begynner 10, og er ferdig da 5. Men jeg tenker at begge to skal få jobbe hjemmefra, så da blir vi sikkert litt kjappere ferdig med oppgavene som vi skal gjøre. So that is good.
Så her naboen ut. Hva den heter egentlig? Rai Rasoya, ja. Right. En annen ting som bra... Oi, der skal du på jobb, ja. Jobben til Jack begynner om en time. Hva vil du gjøre? Gå på jobben. Jobb hjemme. Det det jeg har lyst til å gjøre. Så det vi skal gjøre da, det å ha 150 følgere på sosiale nettverk. Og så det å bli konsentrert. Ok, bli konsentrert. Hvordan får vi til det? Jeg vet at man kan bli det ved yoga. Kanskje skal kjøpe en yogamatte. Det jo ikke dumt, for det veldig billig, og da kan de trene også. Eller i hvert fall sånn, trene på sånn, hva heter det? Velvære. Hvis jeg bare søker til yoga. Yogamatte, ja. Der har vi en. Vi kan jo da bare legge den midt på gulvet, kan vi ikke det? Som et teppe, liksom. La meg se. Let me see. Det ser jo litt teit ut å bare ha det der, da. Kan jeg legge det opp på... Jeg kan det. Jeg kan legge det opp på teppet. La meg se. Er det noe som passer litt bedre her, da? Da-da-da-da-da. Vi tar den der, vi. Den, det var den som skilte seg minst ut. Så, ja. Du skal få lov til å gjøre yoga, du. Skal du? Bitteliten TV de har, da. Oi, røde sokker. Fint. Da fikk han i hvert fall velværeferdigheten. Hvis dere lurer på det, så sånn yoga og sånne ting, det kom med en dag på spa pakka. Men her står det i hvert fall, de nye ferdighetene Jack har fått i velvære medfører at han kan bruke bestemte yogastillinger, meditere og gi massasje. Flere yogastillinger, massasjer, oppskrifter og handlinger låses opp på høyere nivåer. Så det litt kult. Så jeg skal bare speede opp tida litt her nå, så får vi se om han blir konsentrert. Det gjorde han, så da er vi ferdig med den. Da er det altså å ha 150 følgere. Skal vi se, nå ringer telefonen her. Ja, du skal også jobbe hjemme. Du kan sove litt til enda. Men ja, hvilket nivå er du på karisma? Skal vi se, karisma er nivå 2. Det er egentlig ganske lite, da. Men vi prøver å oppdatere statusen en gang til her. Det der var egentlig Ella sin PC. Ikke at det spiller så stor rolle, men ja, oppdater statusen din en gang til, du. Skal vi se om det hjelper. Må bare gå inn på menyen her. Vi har altså 45 av 150 følgere. Så det er et lite stykke igjen. Ok, han fikk 20 nye. Det er noe mer vi kan gjøre. Ser ikke sånn ut, altså. Du må bare gjøre det samme om igjen og om igjen. Håper han ikke mister noen følgere av det, da. Tatt noe sånn. Han fikk 20 nye igjen. Ok, nice. Da kan du oppdatere statusen din igjen. Og igjen. Og igjen. Sånn. Ja, 100 følgere. Da mangler vi altså 50. 125. Da mangler vi 25. Kanskje vi klarer å få det nå. Kom igjen, kom igjen. Yay! Det gjør vi, vet du. Alright, så da er han faktisk ferdig med sine arbeidsoppgaver for dagen. Da tenker jeg at han skal få lov til å... For det første så kan han ta seg et bad, og så kan han ta en lur, faktisk, for han er litt trøtt. Men Ella, du er jo snart klar til å stå opp. Bare speede opp tida litt. Hun må ha seg litt mat også, før hun begynner å jobbe. Hva er det hun skal gjøre i dag, da? Se på TV i 4 timer, ok. Og gå opp i nivå i matlagingsverdigheter. Det er det hun skal gjøre i dag. Ja, men da tenker jeg at hun skal få lov til å stå opp. Lage seg mat, faktisk. Lag mat. For da får hun jo litt skills fra det. Hva vi skal lage da? Til frokost? Fruktsalat, kanskje? Eller? Nei, vi tar et ostesmørbrød. En porsjon. Da-da-da-da. Det var forresten veldig mange av dere som likte det rosa håret til Ella, så det er bra. Da kommer vi til å beholde det en stund. Mens hun er ung i hvert fall. Ung og frisk. skal vi se. Se på TV 4 timer, ja. Gå opp i nivå. Hvilket nivå er hun på, da? Hun er på nivå 2, ja. Men jeg tror nok vi skal klare å få til det ganske kjapt, altså. Jeg tror kanskje han skulle lagde litt kaffe også, for han, Jack er ganske trøtt, ass. Hva han lyst til å gjøre? Blande bøker. Nei, du skal få lov til å
se på TV. Matlagingskanalen. Slår vi to fluer igjen som ikke her. Kom igjen. Du kan se på TV derifra, ja. Ok. Good. Og fortsatt en del igjen her, altså. Har vi, ja, vi hadde bokhylle, så kan kanskje lese en bok om matlaging, hvis vi ikke klarer å få det til bare ved å se på TV. Han er våken igjen. Lag deg litt kaffe, du. Skal vi straks ut, tenkte jeg. Men... Les. La oss se her. Frotse. Ok, vi må bestille matlagingsbok. Da er det like rett å bare se på matlagingskanalen, er det ikke det? Slipp å bruke penger på det, liksom. Sitt. Sit down, please. Å, har så mye igjen. Shit, det er ikke bra. Kanskje burde tatt seg et... Nei, vi har ikke dusj, nei. Vi burde jo ha dusj, da. For da kunne tatt seg en tankfull dusj. Da blir hun inspirert, og da får hun den skillen fortere. Kanskje vi burde kjøpe en dusj til det? Jeg tror det. Jeg tror vi gjør det. Da selger vi bare badkaret. Den trenger vi jo egentlig ikke, da. Sånn. Der. Fosfoldusj. Har jeg fått nye greier med... Med den nye pekken. Nice, nice. Men, det er den jeg tenkte skulle ha. Ok, kan vi ikke plassere den der, fordi den dammen der nå? Are you kidding me? Jack, gå og moppe opp det greia der. Fiks det. Fiks det. Å, jeg har drikk kaffe, Anja, stemmer det. Ja, du får drikke den etterpå. Vi må få ut dusjen der, så Ella kan ta seg inn i en tankfull dusj. Sånn, da skal det vel gå an å plassere den. Vær snill. Skal vi se, hvilken skal vi ta da? 500. Vi har liksom ikke, vi har ikke all verden med penger heller, så vi må tenke litt på det også. Men vi kan ta den der. Så skal du, for det første så kan du gå på do, og så tar du en tankfull dusj. Og så skal du få lov til å se på matlagingskanalen igjen. Du drikker kaffe, ja, og fikk egentlig ikke så mye energi av det da. Men litt var det jo da. Her henger jo bildet av Ella og Jack på deres første date. Koselig. Og de har ikke vaskemaskinen heller, nei. Det burde du også kjøpe. Kan du være snill og la hun være i fred litt grann nå? Kanskje du kan... Du kan lese... Ja, gjør det. Forresten så må du på do, så du kan gå på do. Og så kan du ta en lur. Igjen. Ja, da går det litt fortere her, vet du. Du skal få lov til å sitte, da, Ella. Går ikke spesielt fort, men det går litt fortere. Åh, Gud, tar det virkelig så lang tid? Er det bedre å lage mat, kanskje? Jeg må uansett se på TV i 4 timer, da. Ok, da er det 3 av 4. Det går oppover her. Litt av en jobb, da. Må jeg si. Jobben din er å sitte og se på TV i 4 timer, og gå opp i nivå i matlagingsverdigheter. Funny. Hvorfor stopper det? Jeg tar på 3, og så bare går tida ned igjen. Ok. Det kommer til å skje noe snart, altså. Which is good. Good, good, good. Du, du, du. Der kom den, ja. Flott. Da er det bare den som gjenstår. Den kommer til å gå gjennom snart. Kom igjen. Litt til, litt til, litt til. Kom igjen. Åh, det går så tregt dette. Der ja, han begynner å bli sulten. Det er bra, vi skal ut og spise snart. Kom igjen. Kom igjen. Ja, ikke forstyrre henne da. Der, vet du. Ok, da skal han få lov til å gå ut og spise, tenkte jeg. Hvis vi da bare trykker på reis. Du skal reise med Jack Nicholson. Alright, og så skal vi da reise til den restauranten. Jeg husker ikke helt hva den heter, men jeg plasserte den i hvert fall i Newcrest i spillet mitt. Oi, jeg gikk det fort. Der. Newcrest. Og det var da der. Sånn. Ok, nå er jeg spent. Nå er jeg spent der, ass. Dette blir en ny opplevelse for min del. Det er jo litt spennende. Ok, Chess Lama heter altså restauranten. Da har han fått på seg finstasen. Ikke dårlig.
Litt av en kjole på, på kjære Ella her. Hun ser veldig hepp ut da. Og Jack har fått på seg skjorte og greier. Ok, kult. Da skal vi gå inn og antageligvis bestille et bord eller noe sånt her. Nei, kødde du? Er det... det er faren til Jack som er vert her. Så utrolig kult. Ok. Ja, du kan jo for så vidt hilse på en Ella, siden det er faren til Jack. Funny. Fancy restaurant, da. Wow. Men be om bord, får de da bord sammen, jeg håper det. Ja, de gjør nok det. Sol, sol. Hei, hei. How you doing? Aha. Ja, kan du gå og be om bord, eller? Kom igjen, be om bord. Herregud, så mørk stemme Jack har, ass. Egentlig. Der er Trond igjen. Oh my god, Trond. Stikk av. Vi er lei av det. Det er som om jeg ble irritert for at du ba om bord. Vent på å få bord. Ja. Sladdere. Ok, skjer noe. Må han bare vente til det blir noe ledig, liksom? Eller til det kommer noen som kan ta de til bordet? Spennende. Ok, jeg må bare se litt her. Det er altså... Det er fire bord. Nei, det er noen bord her oppe også, ja. Nice. Her er da kjøkkenet. Her kan man se kokken, eller kokkene. Står og jobber. Kult. Det var veldig fancy her, da. Og så er det noen bord her nede. Og piano, faktisk. Awesome. Det tok veldig lang tid å få bord, da. Å, nå skjer det, vet du. Here we go. Spent på hvor vi skal sitte. Det blir altså her oppe. Nei, Trond! Kommer Trond igjen og ødelegger daten. Åh, Gud. Her er bordet ditt. Kos deg. Ok. Så det de skal gjøre da, det er da å se i menyen, tydeligvis. Jeg aner ikke hvordan de gjør det her engang, jeg. Tegn på spisebrikken. Si fra det bord. Bestill for bordet. Bestill kake. Ok. Nice. Men ok, jeg tenker at vi bestiller noe mat, siden Ella begynner å bli sulten, og Jack er ganske sulten. Ok, her er altså menyen. Da kan vi ta... vi kan ta hvit nektarblanding til begge to som drikker. Åh, Gud, nå rumler det i magen min. Og så, her er altså litt mat, ja. Glasert bambusrull, kunstferdig fisktrio. Hva vi skal ta da, folkens? Det her er dessert, eller? Ja, det er kake og sånt. Her er hovedrett, ja. Da tenker jeg at vi tar, hva er det da? Brasert bibringe med sur kløversalat. Nudler, tigereker. Shit, altså. Det var mye rart. Vulkanpasta, jungelmosegg, romtaco. Gud, jeg tror vi tar et par sånne. Fordi at den så på en måte mest normal ut. Det blir da totalt 42, Simona. Det er den jo råd til da. Så da håper jeg at han bestiller mat. Hopefully. Fint det lyset her også. Jeg regner med det også er nytt, som kom med pakka her. Så nå har jeg faktisk en del nye ting som jeg kan bruke når jeg bygger hus og sånt også. Det er veldig kult. Takk, vi kommer med maten så snart den er ferdig. Alright, så da har den bestilt. Herlig. Da skal jeg også lage maten her. Jeg skal se litt her. Jeg må bare sjekke. Åja, det er sånn glassvindu her også, ja. Nice. Wow. Wow. Egentlig utrolig kult laget, ass. Henger masse kniver på veggene her, og... Nice. I can like that. Selvfølgelig så måtte jo da Jack og Ella bli plassert ved siden av Trond Iversen, som bare sitter og griner. Men tydeligvis så kjenner jo Jack han, da.
De har ganske bra forhold til meg. Hva med Ella da? Nei. Kun Jack. Funny. Vi kan jo kanskje flørte litt. Fri. Oi. Synes kanskje litt tidlig å fri enda. Men ja. Romantikk. Inviterer til å sove over. Dere bor sammen da. What? Send et slengkyss. Gjør det. Og så bli kjent med. Spør om jobb. Vennlig. Bli bestevenner. Det går ikke mens de sitter, så det kan vi vente med. Fortell, eller kan ha en dyp samtale. Oi, her kommer maten. Wow. Alright, nice. Det ser jo ganske fancy ut da. La oss se her. Det ser ut som et eller annet sånn kjøttgreier, noe salat, og så ser det ut som vin. Nice, nice. Da må dere spise da, folk er eneste dere sultne. Og det er jeg også. Og jeg blir sulten av å se på det her. Sjekk den trutmunnen på Ella der. Der, vet du. Koser han seg. Oi. Var det ikke godt, eller? Seriøst? Det så ut som han likte det. Hva du tror, Ella? Tror hun likte det? Nei. What? Så fancy restaurant, og så er ikke maten bra? Skjer med det, ja? Bestilte vi... Kanskje vi burde ha bestilt noe annet av det. Altså, det er for sent nå, da. Men, men i hvert fall, eksepsjonell ettersmak. Av å drikke nektar. Reisen førte til en smakfull avslutning som ikke skuffet. Så drikken er i hvert fall god. Hva er det her for noe da? Hot middagsdate. Middag. Jep. Favorittsimen til Jack. Jep. Livet er herlig. Så bra. Hvis bare Ella hadde hatt matlagingsferdigheter på nivå 5, så kunne hun lært å lage denne eksperimentelle retten hjemme. Alright. Kult. Så da kan hun faktisk lære seg oppskriftene på de rettene her også. Det er gøy da. That's cool. Ser som han koser seg da, selv om maten kanskje ikke var så god, jeg vet ikke. Hva står det her da? Interessant smak, det smaker plast. Det smaker plast og lager rare lyder. Men det er også et kunstverk. Kunst, sier jeg. Ok, greit. Men da ser det ut som det var ganske bra... Bra mat likevel da, selv om det så ut som de ikke likte det i det hele tatt. That's weird. Så, ok, vil det si at de på en måte er ferdig her nå? Er det noe mer vi må gjøre, eller kan de gjøre noe mer nå? Skal vi se, bestil, avslutt. Ok, sånn ja. Bestil kake. Skal vi bestille litt dessert også da, når vi først er her? Synes jeg. Ok. Det var vel helt nederst her, skal vi se her. Hva er det her for noe forresten? Forrett, ja. Ok, så vi kunne ha bestilt det også. Alright. Kjærlighetsbacon. Åh, bacon! Vi tar kokkens valg, vertikal bærkake, til begge to. Sånn. Virker veldig fancy i hvert fall. Kunne egentlig ønske vi fikk sitte her nede, da. Jeg synes det var litt koseligere her nede. Men. Sånn er det. Han skal ikke bestille mat engang, han sitter bare og griner. Altså, han sitter her bare for å plage folk. Ikke at de her bryr seg, da, men... Jesus. Ok. Bare speed opp tida litt her nå. Vent på å bli servert, ja. Har han bestilt? Eller kom det noen for å ta imot bestillingen? Hallo? Hello? Fornærmelse til kokken. Kompliment til kokken. Ok, så det også går an. Hva så skjer her nå? Har det hengt opp, eller? Hva skjer nå? Gud. Please don't do this to me. Kom igjen, spill. Kom igjen. You can do this. Drit i det der også, da. Drit i det.
Ok, det var hun skulle bestille med, ja. Greit. Spis eksperimentell rett. What? What is going on? Nei, nå har det rett og slett klikket her, ass. Sorry, Mac. Nå har jeg klikket her. Da ble det ikke noe dessert på dem, dessverre. Oh my god! Sims, Electronic Arts, fix your game, please. Just fix it, please. Jeg elsker det spillet her. Jeg har lyst til å spille det. Uten at det blir sånn trøbbel som det her. Gud, altså. Ok, men folkens, det var i hvert fall en veldig bra og romantisk date frem til det her skjedde, da. Så jeg tenker at vi bare avslutter episoden her nå, siden vi allerede har spilt i snart en halvtime uansett. Dessverre så rakte vi ikke å få med oss noe dessert, men spillet har hengt opp. Så vi får heller ta turen tilbake til Ella og Jack ved en senere anledning. Men uansett, husk å legge igjen en tommel opp hvis du liker Sims 4 og den serien her, og har lyst til å se mer av det på min kanal. Tusen takk for at du har sett på. Vi ses i morgen, mest sannsynlig. Eller så ses vi på lørdag, da kommer en ny byggvideo, klokka 12. Så yes, vi ses! Hei da! Ha det! Verdens rareste avslutning inne. Ok, greit. Ha det, folkens. Ha det.